Peggy 16. Alright, så hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn er Norvin. Og i dag, folkens, er vi tilbake med en helt ny video. Vi er tilbake med en veldig etterspurt video. Dere har både spurt meg om det i kommentarfeltene og in real life, faktisk. Dere har spurt meg om det på Oslo mitt oppe. Så i alle fall, vi er tilbake. Star Wars Battlefront er spillet. Dere har gledet dere, dere har spurt, dere har mast, og vi er endelig tilbake. Så yes, jeg skal ta og velge en blaster nå. Jeg skal ta og velge, er det den her eller den her som jeg synes er best? Det var kanskje, jeg tar den her, jeg. Jeg vet ikke om den her er best. Kanskje den her, Heavy Blaster. Cooling Power, hadde jo lang tid da. Skal vi kjøre nå, skal vi ta den her eller skal vi ta den der? Vi prøver den her i hvert fall. Vi tar den her, det er en Heavy Blaster. Vi bare kjører på med den her og prøver den ut. Jeg har ikke prøvd den før, så vi bare kjører på. Yes, det er vi. Vi spiller i hvert fall game-moden Blast. Defeat Enemy. Og rett og slett, vi skal bare ta, og det er på en sånn Team Deathmatch egentlig. Så jeg er spent på det. Ok, det er en sånn enda. Ok, den er en skikkelig gunner det der. Yes, vi bare tar og kjører på. Vi tar og gjør det. Se at jeg er den eneste som bruker den der. Det er godt å se. Der kjører vi hjem. Ah, herlig. Fikk ut en allerede, så det er supert. Dere har mast og spurt som det som ja, dere har spurt så utrolig masse etter at jeg startet Battlefront, at jeg bare tenkte at, vet du, nå må jeg bare lage mer. Det har gått så lang tid nå, og nå må jeg virkelig lage mer for å i alle fall klare å imponere dere. For å klare å holde opp nivået på det her. Ok, kom igjen, vi må kjøre på, vi må ta den ut. Ok, herlig, enemy locking. Det er ikke bra at det er med enemy locking her nå. Nå dør vi hvis vi ikke kommer oss unna. Nå dør vi, ja vi gjør det. Men gjør det, han har en sånn jump pack, så han kommer seg litt fortere fram enn det jeg gjør. Men i alle fall, vi fikk gjort ganske mye skade. Vi gjorde det, jeg ser at vi som leder. Det er nok vi som leder, tror jeg. Det er veldig, så det er superkult. Så vi skal prøve ikke å være så veldig åpenlyst, skal prøve å gå litt i bak dem, prøve å snike oss litt i bak dem. Forhåpentligvis kommer vi ikke ut noen heller. Så hvis vi tar noe der, det her er en skikkelig heavy blaster også, du. Kaster vi bare den her også. Kom igjen, ja da, herlig, enemy defeated, supert. Skal se om vi får til å ta noen flere, hvis vi ser dem. Kom igjen, supert, vi må bare vente, vi har litt opp igjen. Kom igjen, vi har ikke nok den der. Kom igjen, åh, tok vi den? Ja, vi tok den. Åh, så bra tok vi den. Vi døde selv da, men i alle fall, vi tok den. Åh, herlig. Vi gjorde det. Jeg tenker at siden det her er en sånn heavy blaster, så tenker jeg at vi skal prøve å stå litt i sånn medium avstand fra spillene. One charge, I don't know what one charge is, I don't know. Ok, vi bare prøver på. Vi bare kjører. Så denne mappen her så kan ikke jeg så veldig bra da. Det er jo som sagt sånn som litt om team deathmatch. Ah, nå må jeg treffe en. Her ja, herlig. Men jeg tror jeg vi redda han der kompisen vår så. Litt usikker, men jeg tror det. Åh, der var en. Kom igjen. Ah, herlig. Topplayer killed. Supert. Det hørtes godt ut. Ah, nei, det kommer en bak meg. De kommer jo alltid der. Hvorfor vet jeg det ennå? Hvorfor vet ikke jeg det ennå at de kommer bak meg? Hvorfor gjør jeg det? Åh, det er så dumt. Nei, jeg er så... Nei, jeg blir bare sånn, ok, her ser jeg en fiende, da prøver vi i alle fall å ta han. Men, nei, enkelte ganger så blir jeg bare, ok, vi tar han der, vi gjør det. Vi bare ikke, bryr oss ikke på hva som er rundt her. Alright. Det er i alle fall her de kommer fra. Running out of time. 40, 76, 77, åh, kanskje du skal fylle opp. Kanskje det er det du skal gjøre. Du skal fylle opp, kanskje jeg er litt usikker. Her ser jeg for at de går. Åh, damn, det var nærme. Det der var nærme. De kommer inn i plassen her, så... Åh, herre Jesus. Høy, blaster, kom igjen. Åh, herlig. Nei, det kommer bak meg. Det var sikkert han der som skjøt meg med kanonen nå. Han har jo sånn jump pack, så han har jo en stor fordel der. Han har det. Skulle jeg tatt gjerne å ha dere jump packen her, og så kunne jeg få flygge litt ned frem og tilbake, opp i været, og prøve å ta ut den fleste. Skulle jeg gjort det? Er det vi som dør, eller vi som taper, eller er det dem som taper? Jeg er veldig usikker, da. Ja, det er første gang jeg spiller en game-on her, så vi... Så dere hører på noe... Kom igjen, det er ett skudd til, det er snakk om ett skudd til, kom igjen! Få dere skuddet! Ja da, der tok vi en. Supert! Kom igjen da! Ja da, herlig!
Hun fikk i hvert fall Hva skjedde du i grunnpakken sin? Nei, det var det ikke. Åh, herlig, vi ruler jo. Nei, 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 og så kommer vi bak meg med en gang dere har sett den. Nei. Kommer vi en eneste gang bak meg. Ok, men i alle fall, vi har checket på det. Er det killed 96? Vet du, første måte 100, ser du som. Gjør det? Nei, kjenner han bak meg. Det er han der med jumppacken, vet du. Det er han der med jumppacken. Det er han der med jumppacken. Vi kjører på med nytt med en gang. Skal du fitte en person til her nå? Så, ok, det går faktisk 100. Det gjør det. Da blir det i hvert fall victory. Det blir det. Det er victory. Jeg fikk 11 kills og 6 death. Nesten to dobbelte, hadde jeg blitt sa. Nå var det nesten ikke. Vi tok i hvert fall ut Jøndar, han som var på andre laget ganske mange ganger. Så det er supert. Vi vant i hvert fall, så det er supert. Så da tenker jeg at vi tar en ny match. Ja. Dette var egentlig ganske artig, så vi tar en ny match. Alright, så da er vi tilbake til en ny runde. Tror dere, men jeg likte faktisk den blæseren her ganske bra, mye. Men den mappen her, det er et ganske tatt map. Det er et ganske kompakt map. Så jeg tenker at vi skal ta og bytte noe mindre smalere og ting som går litt raskere. Ting som går litt fortere, siden at det er såpass lite map. Så yes, vi bare tar og kjører på med det. Skal vi se om vi får noen kills her nå. Jeg vet ikke, de kommer under her, de kommer nedfra her. Der ser jeg en. Ja, det er en heavy, skikkelig heavy blæser her, vet du. Herlig, tok vi i alle fall en. Jeg er jo utrolig dårlig det der. Orbital Strike kommer. Åh, da bare kjører på. Pass deg. Åh, herregud. Ikke ta meg ut, så jeg bare. Ikke ta meg ut med Orbital Strike'en. For den er heftig. Er det... Oi. I svarteste. Sier jeg bare. Hva skjer? Ok, det er alt for langt unna. Vi kan ikke ta den ut på det der. Vi kan bytte den her i alle fall, så prøver vi på her. Nå blir jeg first person her også. Det er egentlig utrolig heftig. First person er super heftig, i alle fall i Star Wars. Det er litt som Battlefield da, blir det jo. Men det her er heftig. Det her er super heftig. Heavy blasteren, tar den rett ut. Kom igjen, han også heavy blaster. Kom igjen. Ta den, ja da, vi tok igjen. Det var super dårlig med, men vi tok den i alle fall. Ah, herlig! Halla, gutta! Halla, boys and girls! Så det er ikke noe sånn granat eller pakke her, jo. Jeg bare står her og røper rulle og tar det, folk, jeg. Nå så jeg i alle fall noe her. Men gjør det jo ganske bra, da, for så vidt. Stikke! Spring! Spring. Jeg lover det, det kommer garantert noen her. Det kommer alltid en person bak oss etter hvert. Jeg er kjempesikker på det. Ok, vi kjører på. Vi prøver å komme oss bak dem. Jeg skal prøve i hvert fall å komme bak dem. Det kommer til å skje, det kommer til å komme bak meg der igjen. Det kommer til å skje. Men nå ser det som de har spawnet, laget mitt har spawnet på den siden her. Så... Ja, det går jo egentlig ganske bra, det er vi leder jo. Så jeg prøvde, det var en rask og artig game mode, det var det. Oi, nå pass deg, kompis. Kom igjen da. Ja da, herlig. Jeg tror det var granaten som tok han ut. Braseren gjør ganske mye hjelp, men han... Ja, det var en heftig våpen, Jeg likte våpen her ganske godt, da. Kom igjen. Herlig, kill assist, supert. Nå går det bra altså, det går veldig bra nå. Det gjør det. Jeg synes ikke jeg død en gang heller. Nei, vi har ikke død en gang, vi har 9 kills, så vi har ikke død eneste gang. Kom igjen, ja da. Åh, det er så nærme. Åh, kom igjen, han har litt liv. Nei, så død vi akkurat, han traff meg i hodet, tror jeg, så ikke jeg rett ned på lav oppe. Ok, men i alle fall, jeg vil ikke bytte våpen likevel. Jeg ombestemmer meg. Jeg synes våpenet her var ganske brukbart og ganske bra. Så jeg vil ikke bytte våpen. I alle fall ikke ennå. Dette fungerte jo som et skudd, for å si det sånn. Der rasjer man nede her, fyren som er på hoppet litt, ja. Han som har showtaket på det her. Jeg er blasteren, jeg har heavy blaster, jeg skyter dere, jeg tar dere. Han har også heavy blaster, men han tar enkelt ut. Åh, det går så bra, skjer dere, folkens, det går så bra. Våpenet her er jo OP. Heavy blaster er OP. Det var ikke han som hoppet opp hele tiden, nei.
Heavy blaster er oppe. Kom igjen da. Der da. Å herregud, nå har vi la opp. Nå har vi la opp. Å, stikke. Nå har vi litt opp igjen. Spring, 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 spring. Nei, da tok jeg. Å, stikke. Nei, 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 det var akkurat, det var akkurat. Å, det var så nærme. Å, vi kunne ha kommet oss til det der beskyttelseskjoldet, eller beskyttelsen, eller hva det enn kalles. Men det var så nærme. Å, det var så nærme. Nå kommer den til her også. 2-3, nå blir det for mange, nå blir det alt for mange her. Får de min oppmerksomhet, så dør jeg, men det gjør jeg også, det svømmer bak meg. Ah, det kommer bak meg der. Skal vi se her nå, vi får bare prøve å komme oss tilbake hvor vi slapp han, så får vi ta dem siste. Nei, ikke komme bak meg, ikke ta meg, ikke ta meg, ikke ta meg. Åh, fred Gud, at du bommet på meg der. At du bommet på meg der. Takk for at du bommet på meg der, sier jeg bare. Takk for at du bommet på meg der. Hvis ikke, så har det vært tidlig ut, ass. Hvis ikke så vel. Åh, det var en fiende. Han så jeg akkurat. Det var en fiende. Det var det. Kill assist fikk jeg i alle fall. Nå begynner jeg å 19-4. Ja, det er greit score det. Et ja. Det er fin kåle det. Det er fin kåle det. Kom igjen da. Der ja, herlig. Jeg var sikker det. Jeg fikk det fun kill. Det kommer ikke noe killcam her da, for å si det sånn. Det her er ikke god. Men, herregud, det her gikk jo kjempebra. Det gikk så mye bedre enn forventet. Det gikk langt over forventningene mine, i alle fall. På det her, det var jo akkurat sånn som det var akkurat som Team Nettmatch i en vanlig CODmatch. Så jeg må si tusen takk for at dere så videoen her. Ta gjerne også å legge igjen en like, ta gjerne også å legge igjen en kommentar, ta gjerne også å abonner. Da har jeg satt veldig stor pris på. Så får du ha en riktig fin dag videre. Så får du ha det, du får kose deg kjempe masse. Snakkes i morgen med en ny video, ok? Ha bra.